Ja. Vi kødda litt rundt på bakrommet. Ja. Det her ble litt sånn... Hvor vi nå? Ikke vet jeg. Nei. Ikke vet dere heller. Ja. Nå det vann. Hvor får vi vekk vannet? Nedover, Helges. Ok, vi får fære ned. Der. Der stoppet vi. Vi i verdensrommet, ser du det? We're in space. Actually space? Ja. Ok. Skal vi se. Vannet liksom litt der det føler for å være. Ja, jeg tror det. Nei. Wow. Nei. Wow, what? Jeg tror det en sånn boks. Hva skal jeg si? Den boks... Nei! Du må ikke få for høyt opp, for da blir du glitcha inn igjen. Ja. For det som vi har gjort nå er at vi under verden. Tilfelle noen som lurte på det. Du burde finne en plass hvor det luft. Ja, men jeg kan ikke... Jeg må ta... jeg må liksom ta sjansen. Siden jeg kan ikke... Får du luft nå? Air! Ja, nice. Hva det liksom vann her nå? Ja, jeg tror det. Skjønner. Det har litt med hvilket område på toppen det, tror jeg. Det her så merkelig. Ja. Det her så sykt rart. Har du lyst til å fortelle hvordan vi kom oss hit? Nei, Petter driver og kødda, og så krasjet han flyet, og så datt granatkasteren av. Og så satt vi oss i granatkasteren, og så sikta vi litt rundt på den, og så havnet vi under bakken, og så når vi gikk ut av granatkasteren, så bare datt vi. Ja. Egentlig beste måten å beskrive det på. Ja. Det er ikke meningen at sånne ting skal henge på grip. Nei, det er liksom det når du har glitchet spillet, så er det liksom tom for bensin. Yep. Har jeg truffet en vegg nå, eller hva? Snart. Nå er jeg tom for bensin, kanskje. Jeg skjønner ikke at de gidder å sette en grense under bakken. Eller... Oi. Jeg likte kartet. Her er det i alle fall ikke noe... Nothingness! Jeg elsker sånn her Breaking the Banjo. Det er faktisk ganske morsomt. Ja, det her må være episoden vi kaller Breaking the Banjo. Hvorfor får det sånn løvstrøm her? Den får være litt random, da. Det var litt fint, egentlig, hvis du bare ser opp og driter i biler, ser bort fra biler, ikke sant? Så bare ser du sånn her. Det var egentlig litt sånn fint med sola og... Ja, tøft her, ja. Som noe sånn kunstverk. Så er det litt space og greier. Koser meg utenfor verden. Ja. Føler meg tryggere her, egentlig. Ja. Men jeg tror faktisk jeg kommer meg utenfor banen nå. Ja, kanskje, ja. Ikke bare gå til å få bensin nå, da. Men det bruker masse bensin i bilen her. Sånn, ja. Hvis du kjører opp der nå. Ah, nice! Wow, det var kult. Ah, nice. The banjo has been broken. Digg. Skal bare glide litt, da. Gliding the banjo. Så det der er bare irriterende. Det gikk noe for bensin. Og så er det sånn nei, da bare kødda meg. Ja. Slutt å kødde med meg. Ja. Stop it! Feeling like lost in space too. Wow. Og det kan du si. Det var... Det er ikke så mye da, frøken Kazooie. Wow. Når jeg var liten så visste jeg ikke at Kazooie var jente. Nei. Jeg trodde det var gutt. Jeg tror ikke jeg hadde tenkt på det engang. Nei, jeg gjorde kanskje ikke det. Gi meg bensin. Faen. Har jeg ødelagt motoren, kanskje? Nei.
Da ville jeg ha stått sånne der fikse ting. Breika! Der datt jeg jo alt for lenge. Det var jo noe i. Boom. Ja. Jeg tror det er en... Jeg tror de kommer lenger ut der. Men søren, jeg har da nesten vært på toppen I så fall. Men jeg tror det taket inn på banen, det taket utenfor banen. Ja, probably. Det er sikkert andre baner hvor det går an å glitche seg mer ut, eller jeg vet ikke. Tror du det... Og nå er vi her igjen. Er det på innsida nå? Nei. Ikke? Nei. Nei. I am not. Vi er faktisk ikke inne. Jeg trodde det var... Men går det an å glitche seg utenfor den... probably ikke, men jeg føler ikke at jeg har truffet den veggen ennå. Jeg tipper veggen er sånn type ja. Du ser liksom der vannet, den firkanten der vannet stopper. Yep. Jeg tror grensen er hakket utenfor der også. Men hvorfor har de en grense der? Når de liksom ikke går an å komme seg dit lell? Tja, ja. Du kunne gjøre noe lignende som det her I Metroid Prime. Som jeg prøvde på, men aldri fikk det. Ja. Og der hvis du kommer utenfor, kan det gå uendelig. Cosmic Storm. Kan miste det. Hva som datt av meg der? Jeg vet ikke. This is fun. Det det ingen tvil om. Kommer deg ikke inn igjen? Nei. This is how my life will end. Ja. Søren, jeg trodde det var noe morsommere utenfor det. Men faen, det må, hvis jeg klarte å komme meg ut hit, så må det være en måte å liksom stikke meg inn et annet sted. Eller, I don't know. Hva du mener nå? Ikke heller. Hva mener du nå? Ikke heller. Det den beste responsen. Jeg tror du kommer deg inn igjen hvis du fer ned I vannet og bort og opp. Ja, det tror jeg, men liksom, hvis det går an, hvorfor går det ikke an til å liksom komme seg inn her, ja. På et nytt sted, et kult sted? Hvor et kult sted da? Her. Akkurat her. Det bra målbevisst. Det her det ultimate. Ja. Men det bra det, du blir ikke skuffet. Men blir det her en episode, eller noe? Det aner ikke du. Det gode spørsmål. Det gode spørsmål der kommer. Sure thing. Wee! Sploosh. Hvis du nå får rett frem. Jeg kan faktisk kjøre first person. Mimmer. Leg. Du må under... That's to go down here. Ugh. Yes. No. Oh! Det så ut som en person. Det var litt freak, egentlig. Wow. Nå tror jeg... Hvor vi her nå? Wow! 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 This is... Sparta. Weird. It's weird Sparta. Oh. Jeg tror det en ting her. Jeg vet ikke hva. Jeg tror det en ting. Jeg lurer på den. Skal vi la det her være en... Gud, really? Ja. Men altså herfra kommer vi til at jeg klarer å få til noe mer spektakulært. Så vidt jeg vet. Nei. Eller du vet jo aldri når du er utenfor verden da. Nei, plutselig så bare skjer det et eller annet, altså. Den vegg der, tydeligvis. Jeg tror du må ned, rundt og opp på noen måte. Det er litt skummelt her her. Å være under vann med usynlige vegger, og du vet ikke hvor du skal komme ut.
Hvorfor er det ingen som har laget sånne puzzles? Wow. What? Jeg tror det nå kommer opp igjen, hvis du får opp nå. Jeg har veldig lyst til å være inni her. Han dør, og så kommer hun og bare smekker til liv igjen. Hvordan dør man da? Det store var jo sånne greier om game over i sted. Ja, det var en eller annen tradisjon som vi bare har... Jo, men hvordan får man game over hvis man ikke kan dø da? Nei, jeg får ikke game over. Nei, men... Jeg tror vi er tilbake, altså. I hvert fall på vei tilbake. Eller jeg vet ikke. Hva er det her for et sted da? Hvis du fer inn i en av de hullene, så blir du med opp. Prøv da. Nei vel, nei vel. Jeg tror ikke du er helt tilbake igjen da, altså. Hvor er jeg nå da, liksom? Nei, det er jo et godt spørsmål. Ja, det her vannoverflata. Snart. Treffer jeg en usynlig vegg til. Jeg må bare drukne litt først. Her ser det ut som det... Bare svøm opp da. Ja. I cannot. Og jeg stopper det. Ja, jeg har funnet enda et lite lukket rom. Du har jo lukket rommene dine. Det her er weird. Det her var meget weird. Hvorfor er det usynlige vegger begge veier? Nei. Vanligvis så pleier det jo å være stengt på vei ut, men åpent på vei inn. Ja, pluss at det er morsomt. Hæ? Pluss at det er morsomt. Ja. Å? Det her bør gå. Eller står det i ro nå? Jeg føler det står i ro. Står i ro nå. Men hvordan vannoverflate er det der da? Er det... Det er liksom habben. Åja, ok, nå skjønner jeg hvordan... Okay. Hvordan kommer vi oss opp igjen da? Skal vi runde av det her, eller skal vi bare la det gå? Nei, så hvis du jeg føler skulle at gjerne likt å vise hva dere tenker nå, folkens. Dere som kikker på. Ja. The fuck is this? Hva vil dere jeg skal gjøre? I don't know. Breaking the banjo. Nei, jeg tror vi må utnytte litt... Hæ? Oi. Du har funnet overflata som er under bakken. Wow! Oi, shit. Dude, gjør det. Svøm ut i intet. Da får jeg vondt. Men da kan jeg faktisk fly igjen. Skal bare swim at the edge of the world her. Jeg liker at det er en kapp. Wow. This is strange. Wow. Her er så merkelig. Det er så rart. Wow, tror jeg kan. I don't know. Om jeg tror du kan. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal spørre om. Jeg vet ikke nå. Det er rart. I'm doing stuff I'm not supposed to. Jeg tror ikke det her kjøpte hjelp. Jeg tror det kommer neste her. Nei. Her var bare jævlig freaky. Lava over vann. Wow! Jeg er støkk i lavaen, eller? Wow! Det var jo kult og freaky. Ja, jeg får ta et lite hopp da. Bare svøm rett frem. Jeg skal følge den lille streken her. Gjør det. Dask. Ja.
Neste gang hvis vi er en plass og du tryner, så skal jeg bare legge meg og sette meg på ryggen din og smekke deg i trynet til du våkner. Ja, det blir bra. Og bare kikke ned på han klunga. Hva faen? Da fuck er du holdt på med, Banjo? Ikke meningen. Not supposed to do this. Nei, jeg tror faktisk vi er stuck her også, så... Jeg tror det også. Det var... Breaking the banjo. Ja. Nå skjønner han lite. Hvis han helt tatt ser det da. Han ser deg jo ikke fra høyre siden av verden, liksom. Wow. Hva er det du gjør? Hva er det jeg ikke gjør? Du bare ødelegger biler totalt. Det har jeg gjort. Åja, du skyter som fryser ting. Det er det som var lyden. Nei, det her får være nok.